Hei, mitt navn Nicolai Mavlin, CEO I Sikri Holding. Vi et nytt spennende selskap på Oslo Børs. Vår verden dataøkonomien. Den omgir oss alle. Bruk av data det som skaper markedsmulighetene for Sikri. Våre kunder, partnere, ansatte og investorer. Sikri bidrar til at offentlig sektor, privat næringsliv og innbyggere I samfunnet vårt får mest mulig verdi ut av dataene sammen. I kjernen av denne samhandlingen ligger vår software, dataanalyse og digitale tjenester. Når vi I dag tar steget opp til Oslo Børs, markerer det starten på neste etappe av Sikri Holdings langsiktige vekstreise. Sikri Holding et ledende selskap innen digitale løsninger for offentlig forvaltning, eiendomsteknologi og dataanalyse. Vi har med tydelig retning mot ambisiøse mål og en aktiv M&A-strategi gjennomført flere oppkjøp siden oppstarten. Det har resultert I en plattform av isolert sett sterke merkevarer, men samtidig komplementerende selskaper. Med utgangspunkt I unike data og en moderne teknologiplattform og spesialkompetanse, bidrar vi med verdifull innsikt og sømløse digitale tjenester for offentlig sektor, privat næringsliv og innbyggere. Vår ambisjon å bli den ledende nordiske aktøren I dette grensesnittet. Det en stor glede for meg å ønske velkommen til alle våre nye aksjonærer på denne reisen.